riktig. Ja. Pål, hva betyr en kamp mot Ranheim for deg? Jeg vet ikke at jeg har fryktelig lyst til å revansjere det forsmedelige cup-fadesen i 2014. Der har jeg ventet på sjansen til å tøffe å ta igjen. Så jeg skal hente frem den følelsen av at jeg har kampen, men så ikke for at jeg ikke føler det igjen. Hva tror du kompisene dine, for du har jo en del kompisar, hva tror du de sitter og tenker for den kampen der? Mikke, Karlsson og så videre? Ja, nei, de er jo blodtent. De, det er jo største kampen de har spilt, det er et fullsatt Lerkendal, og de kan få veldig mye energi hvis de bruker rett, og så kan de få skikkelig skjelv i buksa hvis de kanskje blir tatt litt på senga og trykket, så, for de har jo ikke gjort det før. Så det er jo artig for dem å ha unna muligheten til å spille kampen, og unna med et jævla forsmedelig tap, så for å håpe det gikk som i går, da var vi spilt kort, og da var det en mann som gikk i pluss, og det var meg, og resten gikk i minus til Ranheim-guttene, så det er sånn det skal være. Ja, hva, hvis du møtte en del dem i går, hva snakket dere om da? Nei, vi snakket litt fotball og spilt kort, og så vi Arsenal rykket ut av Europa League, så jeg vant kortet, og så gikk Arsenal ut, så det var litt forsmedelig, men det viktigste var å sette liste allerede der. Hvordan tror du, du sier at tenningen til Ranheim-spillene kommer til å være på topp, hva tror du om i din egen garderobe? Jeg tror den er stor. Det har jo vært veldig fokus på at Ranheim har gjort det bra, og vi har gjort det dårlig. Så vi har kanskje litt lyst til å sette skapet litt på plass, så satser på at vi får til det.